I denne filmen skal vi bokføre en kredittnota som vi har fått fra vår leverandør. Hvis vi går inn på bokføring og inn på vår kassaklad daglig, kan vi klikke på opprett postering. En kredittnota, det er jo en faktura som er i minus. Så hvis vår leverandør har sendt en kredittnota til oss, så er det bare å velge leverandørfaktura. Og så er det bare å bokføre den motsatt vei av en vanlig faktura. For eksempel, hvis vi fikk en kredittnota med dato 18.9., så kan vi velge vår leverandør. Vanligvis er det kredit her. Fakturanummeret står på kredittnota. Så setter vi inn minus 500. Det står på totalen. Og da ser vi at vi har motkonto 6900 og teksten telefonfaktura. Hvis det er moms på kredittnota, så kan man også velge momskoden her. Så jeg klikker på lagre. Det vi ser her nå, hvis jeg klikker tilbake inn der, rediger, så i beløpsfeltet så tar han vekk minusen, og så endrer han bare kredittdebit. Så man kan også gjøre det hvis man vil. At man bare velger debit her, og i stedet for minus 500, taster inn 500 der. Så kort forklart, en kredittnota fra en leverandør, den føres akkurat som en vanlig leverandørfaktura, bare med at man bokfører den andre veien, enten ved å endre kreditten til debit, eller sette minusvarebeløpet. Og den kan bare bokføres som vanlig her. Lurer du på noe annet om bokføringsfunksjonen, eller generelt om Economic, klikk på hjelp, og du vil komme til Ecopedia.